Velkommen til en helt ny video! Har jeg rumpetaska mi på, så ser kanskje litt teit ut. Så i dag så har jeg en helt ny video. I dag så skal jeg lage en video som har vært ekstremt etterspurt, men don't you worry, hvis dette er feil personer å gjøre det her på, så kommer det en YouTube edition. Men i dag så skal jeg ha Smash or Pass, Paradise 2017 deltakere edition. Velkommen til Paradise Hotel. Og her kommer det å bli så kleint. Altså det kleineste er jo noen av de som jeg nevner her, ser videoen, eller får det med seg. Det blir jo helt... Ja. Ok, så hvis ikke dere skjønner hva smash or pass er, det er liksom sånn, pass sier seg selv, det er pass. Altså, gå vekk liksom, jeg vil ikke ha det. Det hørtes veldig arrogant ut, men smash er liksom om du ville på en måte, jeg vet ikke hvordan jeg skal definere det, liksom smash er liksom, deg vil jeg på en måte ha, deg vil jeg hukke med, og deg vil jeg... Jeg vet ikke, det blir feil, men liksom, vi kan ta en barnevennlig. Nei, det er ikke barnevennlig der, altså. Ja eller nei, ok? Så da, vi sier det sånn. Så jeg har valgt ut både gutter og jenter, fordi at, ja, jeg er ikke bifil, og jeg er ikke lesbisk. Jeg er 100% hetero. Det er ikke noe galt i det, og jeg har ikke noe mot å liksom smashe en jente, liksom, på det her spillet. Spille denne videoen, så vi gjør egentlig det. Vi kan egentlig bare starte. Men greia er at jeg sitter der alene, så jeg vet ikke hvor spennende det blir, men ja, det er hvertfall meg. Oh my... Jeg har ikke venner, ok? Let's go! Ok, så første er en jente, og det er Rebecca. Og det er hun svenske. Og hun hadde jeg smasha, fordi hun er dritsøt og snill, og bare kjempesøt og snill. Ja, hun var faktisk på gullsnutten sammen med noen andre fra Paradise, så på den festen. Fett å se i virkeligheten, men hun er sykt pen og snill og søt, og hun ga meg skikkelig bra inntrykk, så smasher hun. Neste er en gutt, og det er André. Ja, det er han LA-typen. Altså, jeg vet ikke helt, han er liksom ikke helt min, hvordan man sier, han er ikke helt min type. Jeg vet ikke, det er liksom, jeg digger humoren hans og personen han er, men for meg så hadde jeg nok tatt dessverre en pass. Ja, jeg vet ikke. Altså, det blir litt feil å sitte og smashe og passe folk som er over 20 når jeg selv bare er 18, men do it for the video. Ja, det ble pass på André dessverre. Og så er det en annen gutt, og det er Alex, eller Alexander, og jeg tror ikke jeg trenger å si så mye mer. Ja, hva skal jeg si? Han ser jo ut som, jeg vet ikke hva, noe av det peneste en gutt kan se ut som. Vet du hva, nå sitter jeg og driter meg ut, men det driter jeg i. Han er så sykt pen å se på. Han har liksom dritbra kropp, og han ser bra ut, og er liksom kjempesøt. Jeg tror nok jeg hadde smasht han, for å si det sånn. Det er en smash. Det er så klein. Og så er det Sofie, som da er hun som sto veldig lenge med Kevin, og som nå står med Morten. Og hun synes jeg er sinnssykt pen og søt. Og jeg er bare usikker om jeg ville smashe eller passe her. Fordi, jeg vet ikke. Hun er drit søt og pen og snill og sånn. Hun er et eller annet, ass. Jeg vet ikke om hun er på en måte min type. Jeg har på en måte ikke sett så mye humor av hun. Jeg vet ikke, jeg føler ikke vi har sett så sinnssykt mye av Sofie, sånn mest fokus på hun. Så jeg tror kanskje jeg passer Sofie. Så er det ny gutt, og det er Morten. Åh, jeg tror jeg passer han. Nei, det er ikke det. Han kommer jeg definitivt til å smashe, fordi han, altså, ok, det er en forskjell på guttene der inne. Jeg føler Morten ser mest voksen ut. Og det er jo litt sånn, jeg kunne aldri date Morten, fordi jeg er så liten i forhold til han, og ung og sånn. Men utseendemessig, og nei, det var et eller annet med han som er som jeg på han. Så jeg vil nok smashe han. Jeg sitter og spleiser meg selv med Paradise-deltaker. Ok, så er det Tele. Og hun hadde jeg nok egentlig passa, fordi, ja, jeg vet ikke, hun har ikke bydd så mye på seg selv, kanskje. Innpå ble det så langt som jeg har sett nå, i forhold til hva kanskje de andre har gjort. Jeg synes den er søt og hyggelig, men nei, jeg vet ikke. Det er nok pass. Ok, så en annen jente er Henote. Hun synes jeg byr mye på seg selv, og er ganske sånn seksuell humor og litt sånn der. Og det liker jeg. Jeg synes det er ganske kult å ha. Og hun ser jo kjempebra ut sånn. Så jeg tror faktisk jeg ville smashe Henote. Jeg tror jeg smasher Henote, ja. Ok, og så er det Petter. Petter er, det her er litt morsomt, fordi at han er kjempesøt og kul og sånn. Men han minner meg så jævlig med X-Men, og det går ikke. Ikke at det er noe gærent med X-Men eller noen ting, men det er liksom, han er clean lik, og det, jeg vet ikke, det går ikke, altså. Han, liksom, alt han gjør er X-en, og det blir liksom så gærlig. Men på en måte så hadde jeg sikkert, jeg hadde smashet han, men på en måte, det der med X-en er liksom så,
Det er så sykt rart. Vet du hva? Jeg greier ikke å bestemme. Tror jeg hadde tatt smash. Men på en måte pass. Jeg vet ikke. Ok, og så er det Andrea. Og det er hun søte da, som står med Petter igjen nå. Og hun virker bare sinnssykt søt og hyggelig og så skjønn. Men hun blir på en måte litt for søt for en smash. På en måte går det an å si. Jeg hadde smashet hun og personligheten hennes. Men på en måte, ja, hun... Det er et eller annet som på en måte passer, men drit søt og drit hyggelig på TV. Jeg har ikke møtt da, så jeg kan ikke si noe. Pass. Ja, det er vanskelig, ass. Ok, og så er det Kevin. Han er sykt lettisk på TV, altså jeg har ikke sett noen som har bytt på seg selv så mye, kanskje, på et år. Det har vel sikkert noen i fjor som gjorde det. Men jeg tror jeg må passe deg, passe Kevin, fordi... Altså, jeg digger at han har tatueringer og alt sånt der, men det er liksom... Han virker så alt for gammel for meg. Alle her er jo for gamle for meg, men han virker så gammel for meg. Så det blir bare sånn rart. Så ja, jeg tror kanskje jeg må passe Kevin, men han er sinnssykt morsom, og jeg digger å se på han på Paradise. Nei, jeg ler så mye av Kevin. Så. Ok, så er det Martine Lunde. Hun hadde jeg smasha. Hun ser bra ut. Hun er kjempesøt og hyggelig og morsom. Og ja, jeg synes hun gir meg et veldig godt inntrykk, hvertfall. Og viser seg selv både full glam, kjempepen sminka, og både uten sminke og litt. Liksom er komfortabel either way, om det går an å si. Så jeg vil nok smashe hun, fordi jeg synes henne er sinnssykt søt, og pen, og fin, og... Og så er det Grunde. Grunde har de peneste øynene jeg noen gang har sett, om det går an å si. De øynene til Grunde er så sinnssykt pene. Og de er liksom så snille, og så glansfulle, og blå. Jeg tror de er blå, og fine, og... Nei, det var helt fantastisk. Så jeg hadde nok... Nei, altså, det er vanskelig, ass! Jeg kjenner jo ingen av de her, jeg har aldri møtt noen av de her og snakket med de. Så han jo på Gullsnutten, og han virket jo veldig hyggelig og sånn, selv om jeg ikke snakket med dem. Han prater jo en del da, men det gjør jeg også. Så jeg vet ikke, jeg tror jeg smasher Grunde, for han ser bra ut. Han virker veldig hyggelig, han er veldig følsom. Og så er det Martine, selve Martine. Hun digger jeg, frisøren. Hun, altså kan jeg si det, hun er sexy med de tatueringene liksom. Og hun er sexy, og jeg synes hun er kjempekul, fordi hun er på en måte, hun henger med gutta og... Samtidig henger med jentene, og det gjør jeg jo. Jeg sammenligner meg ikke med henne, men på en måte, vi har like trekk som meg i forskjellige situasjoner, som å være med gutter og... Ja, og jeg digger tatueringen hennes, og hun smasher jeg. Bra begrunnelse. Så er det Sunny. Han var kanskje 26 år. Han synes jeg var hyggelig på TV og sånn, men han virket veldig klein, og han er ikke helt min type, for å si sånn. Så jeg ville nok passe han, men han var jo veldig hyggelig og morsom å se på TV i hvert fall. Så den siste er jenta So, og hun synes jeg var sykt lettisk. Altså, jeg digger at hun hadde så mye bein i nesa, og på en måte hun liksom ga litt faen, og ja, ikke brydde seg på en måte. Og jeg synes så synd på hun måtte ryke ut når hun sendte ut seg selv, fordi det var liksom så vondt å se på. Men samtidig så spilte hun et hardt spill. Og jeg digger når det er sånne folk med i Paradise, fordi Paradise er ingenting uten det. Så jeg vil nok smashe hun, fordi hun er digg og pen og fin og jævlig sterk person. Så det var egentlig mine Smash or Pass Paradise Hotel 2017 Norge edition. Så jeg håper at dere likte videoen. Jeg vet at den kanskje ble litt kjedelig, fordi det bare er jeg som sitter der. Men ja, jeg skal ha en Smash or Pass YouTuber edition med venninna mi en gang. Du var med på den videoen. Ja, jeg håper dere likte videoen som sagt. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!